Stor Muteba Kidiaba, litt over 1,80. Dioko har plass og rom til å utfordre nå. Kommer skuddet! Fra Dioko! Avgjør han! Semifinalen mot Internasjonal! Smekker den i det nærmeste hjørnet! Dioko, Kaljuti Toka og rumpefeiringen til Kidiaba. Den er allerede legendarisk. Og sensasjonen, den er i ferd med å bli et faktum her på Mohammed bin Zayed Stadium. Selv så rått, han tror knapt det han ser. Han har allerede forberedt seg på å spille en finale. Aller helst mot Rafa Benitez Inter. Men andreplass på toppskårerlista i den afrikanske Champions League, Dioko. Og her smekker han inn afrikanerne, også morgendagens kamp mot mellom Inter og Sognan. Men vinneren i dag, det er Muteba Kidiaba. Det er Kasembe Mihayo. Og det er ikke Celso Rott. Kidiaba og Mazembe, de tar seg til finale i VM for klubblag. Det er første gang et afrikansk lag har slått et brasiliansk lag.